Hei sann, da var jeg på tur igjen. Denne gangen er jeg på velkjente Solheimstulen. Solheimstulen er jo en fantastisk fin inngangsport til Hardangervidda øst. Denne gangen skal jeg gå innover mot Høljabråtet og Høljabu, og kanskje innover mot Dagfiskehytta også. Målet med turen er å gå litt i Johannes Dahls fotspor, og så har jeg noen små kuriositeter fra gamle dager på vidda her. Det er lett snø i lufta, minus 6 grader, og det er ikke så alt for mye snø her inne på Solheimstulen. Du ser grasstuster og viekratt stikker opp, så vi får se når vi kommer litt høyere hvordan det er der. Heng på, så skal du få se. Da har jeg kommet meg opp på fjellet. Så det er litt mer vær her oppe. Heldigvis har jeg vind i ryggen, men en ulempe er at jeg blir skikkelig kald på rumpa. Så der må jeg finne en løsning etter hvert. Straks 1,5 time. Litt over 4 kilometer. Så det blir bra. Da har jeg kommet meg til Ulveli-legeret. Deilig å kunne få litt le for snødriv og vind. Litt koselig med lys her, og fått varmet meg litt vann, så jeg har laget meg kakao. Tenkte jeg skulle ta litt rask lunsj før jeg tar og fortsetter turen videre. Noe som jeg ikke hadde sett før, men som man kan kanskje være litt obs på når man kommer, eller hvis man skal til Solheimstulen, er at det er blitt døgnparkering på, eller parkeringsavgift på de plassene ved Solheimstulen. Så man bare er klar over det. Hytteboka har ikke hatt folk her siden august i fjor, så det var på tide at noen stakk innom og sa hei til Ulveli-legeret, tenkte jeg. Men det var ikke mye snø i terrenget, så det var skuffende lite. Nei,
Får få I seg litt mat, og så komme seg videre. Da har jeg slått leir I Høljebråtet. Etter litt fram og tilbake I mørket, for jeg gikk med hodelykt, så har jeg faktisk endt opp på den store nordmannsslepa etter Ulveli og over Høljebråtet. Men navigeringen min var ikke helt som man skulle da, for ideen var å gå mot Skrykken og så gå langs Langesjøen og opp mot Hørn, men ja, av en eller annen grunn så endte jeg opp her på Høljebråtet. Klokka blitt straks 8:30. Jeg har egentlig bare sittet og slappet av I teltet en times tid nå. Jeg har ikke orket å lage mat, eller jeg bare surret egentlig. Det ble jo ganske sen lunsj på Ulveli-legeret, så det kan vel være derfor jeg ikke er helt sulten ennå. Men det begynner å merkes nå. Og så trøtt jeg ble også. Turen utenom Ulveli så var det nesten 5 timer. Det var 16 kilometer hit jeg ligger akkurat nå. Så egentlig ganske passe tempo. Jeg har I hvert fall bardunert telt bra, håper jeg da. For det skal blåse ganske bra I natt, så opp mot 20 meter I sekundet. Så det blir I hvert fall en real test av teltet, tenker jeg. Men det fredag kveld. Føler meg litt lat. Men en får vel lage seg litt middag. Og så
slappe av litt. Da ble det litt potestappe med kjøttboller og tyttebær. Det ikke feil, altså. Og jeg rakk akkurat å laste ned Ronny O sin siste fra Beiarfjellet på telefon. Så den skal jeg kose meg med nå mens jeg spiser middag. Vel bekomme. Det har vært alt annet enn en stille og rolig natt. Som du hører så blåser det bra. Ved 2-tida så skiftet vinden litt retning, for jeg hadde lagt teltet i vindretningen, men den dreide litt mer sørfra, så da måtte jeg ut og bardunere litt for å veie opp mot vindretningen. Så jeg sover bedre på fjellet, men jeg har fått til meg frokost og kaffe. Så nå titter jeg litt på kart for å... I hvert fall jeg tenker å sette kursen mot Høljabu, se hvordan det går. Og ja, det blir litt været som styrer dagen, tenker jeg. Hvis det er ikke for gærlig å gå i, så kommer jeg i hvert fall til Høljabu. Og en annen ting jeg våkna i natt også, var jo at jeg hadde ikke tenkt på at det føyka med snøen, så jeg hadde ikke de luftelukene i teltet, myggnettingbiten var ikke helt snørt igjen. Så jeg hadde jo snø innover i innsida her i natta, for jeg våkna at det var liksom, hva det som drypper i ansiktet? Ja, det snødde inn. Så husk å i hvert fall lukke den der myggnettingen i lufteluka, så det stopper snøen. For jeg hadde mine pipp åpne, og da snør det inn. Det ikke sånn det frister akkurat å skynde seg ut etter været, men kan ikke bli liggende her. Da jeg så klar jeg kan være for å pakke leir. Det blåser bra, så man får jobbe fort.
pause fra vinden. Fant bitte litt le her, og så tok jeg en liten lefsebit. Det var bitte litt klarvær borti her, men nå det ikke noe mer sikt igjen, så da tror jeg gjorde det rette valget. Og ikke fortsette, men sette nesa hjemover. Ja, det ble ikke Høljebu dessverre, så der må jeg skuffe. Det blåste rett imot, og med den vinden og snødrivet så det var kaldt, og så plutselig ble det sånn whiteout, og så kom sola igjen, og så kunne jeg se litt, og så kunne jeg ikke se litt. Så jeg tok det lureste valget og satte kursen tilbake igjen. Og det var jeg egentlig glad for. Sånn som det blåste. Det var noe ordentlig herk å ta ned teltet i det vindværet der, altså. Både til og med pulkbagen hadde lyst til å stikke av gårde. Jeg måtte sette den fast med en sånn der snøteltplugg. Så nå har jeg karret meg ned til inne blant trærne vest for Solheimstulen. Det ble skikkelig fint akkurat i den tidsrommet jeg satte opp teltet, men nå kom det litt snøvær, sånn som det var meldt da. Men det litt mer rimelig tid å sette opp teltet i dag. I dag klokka 3:15. Så, det skal bli godt å slappe av litt. Og få seg litt mat etter hvert også. Men først skal jeg få fyr på varmen. Da ble det middag til slutt. Denne gangen Thai peanut curry. Det faktisk noe jeg bestilte fra USA. Men et lite varsku eller obs der, altså bestille fra USA, som frysemat, det var ikke lurt. Jeg tenkte, de har så mye fint og godt. Der det bare å bestille. Selv om det koster litt, men de hadde så mye utvalg. Alt unntatt vegan ble beslaglagt i tollen. Ikke lov å importere kjøtt og meieriting. Så hvis du tenker samme tanke, ikke gjør det. Det blir tatt i tollen. Men noen sånn vegan sak, den smalt gjennom heldigvis. Den var god også.
Heldigvis nede i den dalen vest på Solheimstulen her, så det ikke... Det ligger litt i le blant trærne her. Hører vinden, men han river og rusker ikke i teltet sånn som han gjorde i natt. Den ene flaska med drivstoff var tom, så jeg tenkte, ja, da kan jeg bytte den da. Steike, det der lokket her, det får jeg ikke opp, altså. Det sånn trykk ned og vri rundt, men det kjennes ut som han glepper når jeg vrir rundt, for det kommer sånne små svarte plastpartikler ned fra lokket når jeg vrir rundt, så ja, det kunne vært potensielt ganske kritisk. Heldigvis jeg siste natta, jeg har med en liten gasskanne som erstatning, men det litt kjedelig. De lokka der ikke all verden, altså. Men, selv om jeg ikke kom inn til Høljabu eller Dagfiskehyttan, så tenkte jeg kan jo ikke la være å fortelle om dem. Høljabu jo en gammel steinbu, har vært i flere århundrer, men ny ble satt opp i 1880. Og han, Johannes Dahl, tok over, eller leide Høljabu fra 1908, og etter hvert satte han i stand den steinbua. Johannes Dahl, han var jo mye inne på Høljabu, og det som var litt morsomt var jo også da på Dagfiskhyttan så var det en som het Knut Hestegjeter. Altså, han het nok ikke Hestegjeter, men det var i hvert fall tilnavnet han hadde, for på Dagfiskelegere så var det hestedrift siden 1886. Og hver gang han Knut så lemmene gå bort på Høljabu, så kom han gående fort bort for å høre om han Johannes hadde tatt med noe tobakk til han. For han Knut var oppe der hele sommeren og passet på hestene. Så det litt sånn morsom kuriositet og historie fra det området rundt Langvann, Høljabu og Dagfiskehyttan. Men jeg får ha det til gode og ta turen inn til de områdene der. Enten en helg det meldt litt bedre vær, eller kanskje det blir en sommertur. Hvem vet? Men da kjenner jeg at det på tide å komme seg ned i soveposen. Deilig å slappe av etter en dag som i dag. Og så får vi se hva morgendagen bringer.
God morgen. Klokka har rekker blitt 9. Jeg la meg tidlig I går ved 8-tida, og jeg sto ikke opp før 8, så det var en lang natt, men det var deilig. Jeg tror jeg trengte det. Men nå skal jeg akkurat til å spise frokost og kose meg med kaffen og nyte været, for det jo strålende solskinn ute, eller skal bli I hvert fall. Klarvær heter det. Da vil jeg takke for denne turen. Jeg har fått opplevd ganske forskjellig vær gjennom disse dagene. Det har både vært vindfullt og som I dag, strålende praktvær I fjellheimen. Jeg håper du har likt også å følge med. Har du ikke gjort det ennå, trykk gjerne tommel opp, og abonner også. Det setter jeg pris på. Har du gjerne noen kommentarer eller noe sånt, så det bare å slenge dem inn, så skal jeg svare så godt jeg kan. Om du har lyst til å prøve deg på fjellet, så ønsker jeg deg lykke til. Vær forberedt, og da det bare å si takk for nå, og vi ses I neste eventyr.